Det kan være et forventningsgap mellom hva pasienter tror de kan oppnå av vekttap etter vektreduserende behandling, og det legen selv vet om begrensningene. Ofte har pasienter et ønske om å gå veldig mye ned i vekt. Noen ønsker faktisk å normalisere vekten, mens legen da vet at dette er veldig sjelden at pasientene klarer å oppnå. Likevel bør legen forsøke å lytte nøye til pasientens behov og hjelpe pasienten til å endre helseatferd og stimulere og motivere pasienten slik at han eller hun kan nå sine mål, både når det gjelder vektreduksjon og vektstabilisering.